Tones. O fi fa, furat iarm. Care trebuie? Thank you.
Mein Mann! Yeah!
Nina! Hei! Nei, Nil! Det var ikke mer jeg skulle filme! Kom her, jævlig! Kom her, jævlig! Kom her, jævlig! Nei, jeg må ikke hoppe. Det er for en torsk i nå. Stopper du? Heller jeg kan springe nå da. Ja. Vent litt, skru! Nei! Nei! Nå! Han ler deg. Ja, det er jeg. Jeg holder deg. Liten Steven spillerte dans på biljardbordet. Hva kan du si akkurat da på det? Hva kan du si akkurat? Ja, det er så langt da. Ja, hvorfor gir jeg? Pass dra, Janne. Har du lyst til det, eller? Ja, du har glimt det! Janne! Pass til lyst, da. Jeg gikk det med kjetting! Det blir så blei! Ja, det var noe.